En rettssak om et tragisk dødsfall har opprørt mange nordmenn. I fjor døde en gutt på 1 år og 8 måneder da han ble bitt av farmorens rottweiler. Farmoren har forklart at hunden var snill og trygg, selv om den hadde gjort alvorlig skade på barn tidligere. Og det var utgangspunktet for kommentaren din i Aftenposten, der du jobber som kommentator, Therese Sollien. Du hadde som overskrift «Flere bør avlive hunden sin». Vi skal ikke diskutere denne saken som sådan, men hva mener den at den illustrerer? Den illustrerer for meg ganske tydelig at eier ikke alltid har den beste dømmekraften når det gjelder hunden sin. I det tilfellet her så anbefalte veterinær veldig tydelig allerede i 2016 at hunden, du må avlive hunden, sa hun, mens eier forsvarte hunden og sa nei da, den er trygg, den er snill. I det tilfellet her så er det veldig tydelig at den vurderingen var gal, men jeg tror ikke man skal ha vært hundeeier til så veldig mange hunder eller dyr eller mus, rotte, katt før man innser at man blir veldig, veldig glad i dyret sitt, og man vil forsvare det dyret innbitt, typisk. Det er ens beste venn. Det er ikke sikkert at man som eier er best egnet til å vurdere hvorvidt en hund har det godt eller ei. Og hva er det da ved systemet som du mener bør endres? Jeg mener først og fremst at det bør være en meldeplikt for eksempel helsepersonellet som sydde sammen den hundens første offer, en 3 år gammel jente som ble bitt så langt inn i hodet at det nesten var inn til kraniet. Barnet måtte legges i narkose for å bli sydd sammen igjen. Jeg mener at det helsepersonellet burde hatt en meldeplikt til politiet for å si at her er det en hund som potensielt er farlig. Jeg mener også at veterinæren som mente at hunden var så farlig at hun ikke ville behandle den lenger, og satte i den hundens papirer en varseltrekant for å advare fremtidig veterinær om at her har vi å gjøre med en farlig hund, burde hatt en meldeplikt til politiet som kan vurdere hvorvidt dette er en hund som bør gå rundt omkring i samfunnet eller ei. Siri Martinsen, du er faglig leder i NOAH. Bør det være strengere? Det jeg har lyst til å først og fremst si, det er at de hendelsene, også denne tragedien her, de har jo skjedd mens vi har hatt en hundelov som faktisk kom til etter nettopp denne type tragedier, så den var ment å være liksom veldig streng. Men hva betyr streng? Ikke sant? Det man har gjort er å ha totalt fokus på avliving av hunden, akkurat som det som er hunden alene som er problem. Og det er jo ikke veldig faglig riktig, for ofte er det jo veldig mye med situasjonen rundt, mye med eier, eiers ansvar, hvordan eier har behandlet hunden, hvordan eier har, altså hva slags forståelse eier har for hundeadferd, rett og slett. Så det vi har fått nå, fra og med januar, så får vi en ny hundelov som du sier, som gir hunder bedre rettssikkerhet, og hundeeiere bedre rettssikkerhet. Men jeg mener også at den er tryggere for samfunnet, fordi den ikke har liksom dette enøyde fokuset på avliving, men ser at man kan gripe inn tidligere, forebygge, at det er flere typer tiltak, og det gjør også folk flest tryggere på politiet, og at man kan melde fra om saker, fordi det eneste svaret er ikke alltid avliving. Du sier at den går i feil retning, Sollien? Ja, jeg er i likhet med Martinsen fornøyd med at det er kommet inn en slags kontrollinstans, for det ikke skal være sånn at politiet sier ok, den hunden skal avlives, og så er det ferdig med det. For det er ingen tvil om at det er urettmessige vedtak innimellom om avlivning. Men jeg mener at selv om det er positivt at hunder og hundeeiere får et sterkere vern, så burde også bite hunders ofre få et sterkere vern, i den forstand at for eksempel å ta inn en vurdering om meldeplikt, det synes jeg burde vært med i den nye loven. Og her må jeg også legge til at dette sier jeg ikke som noen hundehater. Jeg er veldig glad i hunder og ønsker at de skal ha det veldig godt, og jeg tror nok at det ikke kan være noe særlig tvil om at en hund som biter mennesker er en hund som ikke har det godt, enten den er syk, eller den er utrygg, eller den er redd over tid. Og det er ikke sikkert at hundeeieren som har bitehunden er best egnet til å vurdere hvorvidt den skal fortsette å leve eller ei. Og det er det jo heller ikke med den loven. Det er ikke så mye som er endret akkurat med det. Politiet har fortsatt myndighet. Vi mener jo at en positiv ting som har kommet inn i den nye, altså flere positive ting har kommet inn i den nye loven. For det første så har man mer nyansert syn på virkemidler. Altså for eksempel hvis det er en rift fra en tann eller klo som har kommet faktisk i lek, eller en situasjon som en hvilken som helst normal hund kan komme i, så er det selvfølgelig veldig feil å
reagerer på samme måte som en veldig alvorlig bitthendelse, ikke sant? Så man må på en måte ha et spekter av reaksjonsmidler, og det har man nå fått i den nye loven, i motsetning til det vi har hatt til i dag, hvor avliving har vært svaret på alt. Og vi ser jo at det kan faktisk føre til et mer spent forhold til hunden, altså hundeeiere blir reddere, hunder blir reddere, og det blir et dårligere klima. Men ta dette med den meldeplikten hos veterinærer. Ja, det må i så fall utredes, for det kan jo selvfølgelig få utilsiktede konsekvenser også, og jeg tenker at hvis man skal ha en meldeplikt, det kan man godt diskutere, det må i så fall da helst være knyttet til alvorlige skader, og det man også har fått i den nye loven fra januar, det er at man har en rangering av alvorlighetsgrad av bitt. Det hadde man ikke i det hele tatt tidligere, og det, altså alvorlighetsgraden av bittet, det sier ganske mye om situasjonen, og også om hunden, så det er også et viktig tilskudd til denne loven. Vi er positive til at også ved avlivingsvedtak da, så skal politiet konsultere en veterinær for å se om det faktisk er behandlingsbar sykdom som ligger bak. Men vi ønsket også at man skulle ha en atferdskonsulent som da vurderer hunden, for det gir også en større trygghet både til hunden og eier, men også til samfunnet, at man gjør de rette vurderingene rett og slett. Men hvorfor skal, eller når skal hunder som har bitt noen alvorlig ikke bli avlivet da? Nei, det er jo vel egentlig ikke spørsmålet, fordi at er det en veldig alvorlig hendelse, så er det jo det man velger. Men poenget med den nye loven er jo ikke å endre politikken i de mest alvorlige hendelsene. Det er å se at dette er, altså hunder skal ikke kun behandles som om enhver hendelse, drift fra en klo, enhver liten hendelse er like alvorlig som de mest alvorlige. Så man har fått en nyansering som faktisk kan skille de mest alvorlige hendelsene, som fortsatt da vil ende med avliving, fra de hendelsene som ikke burde gjøre det. Og da får man jo også en større tillit til rettssystemet og til politiet, når man har en lov som den vi får i januar. Er det gitt at mennesker får dårligere vern ved at hunder får dårligere vern, Therese Sollien? Neida, det, jeg tror ikke Siri Martinsen og jeg står så veldig langt fra hverandre. Det jeg imidlertid ønsker er en meldeplikt, særlig for eksempel fra helsepersonell som må reparere skadene. Det var 11 000 mennesker som ble sendt til lege i fjor etter å ha blitt bitt av en hund. Selvfølgelig, mange av disse hendelsene kan ha kommet fra en klo eller lek eller stupt etter samme pinne, hva som helst. Men når det er alvorlige hendelser, så synes jeg det er merkelig at ikke både folk som er glad i hunder, som er interessert i at hunder som har det dårlig ikke blir oppdaget av systemet, og mennesker som blir ofre for hunder som ikke har det godt, ikke har et bedre vern. Det kan absolutt være fornuftig med meldeplikt, og vi har jo vært opptatt av det i forbindelse med dyremishandling, ikke sant? Man har jo også hatt en situasjon hvor både helsepersonell og veterinærer har trodd at de ikke kan melde fra, selv om de vil, men det kan man også. Man kan absolutt melde fra, og i forhold til alvorlige saker, ja, så kan man definitivt vurdere en meldeplikt, men da er man også avhengig av at folk har tillit til systemet, folk har tillit til politiet, at det er faglige vurderinger, faglige vurderinger også da som kommer inn i bildet, eller så kan man få utilsiktede konsekvenser også, da, at folk rett og slett ikke går til lege eller veterinær. Hvor lett er det for en veterinær som har en hund inne en gang å sjekke og skjønne om den bare er stresset, eller om den faktisk er farlig i andre situasjoner? Da? Det kan faktisk være ganske vanskelig, og vi skal også, jeg er selv veterinær, og vi skal være ganske ærlige på å innrømme at etologiutdannelsen vi har som veterinærer, er ikke all verden. Så det er derfor noe med at politiet i tillegg til en veterinæruttalelse burde få en fra en atferdskonsulent i forbindelse med denne type saker. Fordi at en hund er veldig stresset på et veterinærkontor, det betyr ikke at den er farlig generelt. Altså. Nå kommer det altså en ny lov i januar, så får vi si tusen takk til dere i denne omgang, Therese Sollien fra Aftenposten og Siri Martinsen fra NOA.